Det vi live på VGTV her, og jeg må bare spørre, Tarja, hvordan var det å møte hertuginne Kate og prins William? Veldig hyggelig, det var veldig koselige folk det. Som, ja. Og du fikk jo ære, så, så når de kom her så sto du og ventet på det. Hadde du fått oppdrag å liksom ønske deg velkommen til hertuginnen? Ja, jeg tror det litt sånn dobbelt situasjon med at jeg går jo her og spilte den serien, så fikk jeg lov til det. Det var veldig hyggelig. Iman, du var jo på slottet i går sammen med Tarja. Hvordan var det? Det var helt fantastisk, og jeg våkna opp i dag og måtte nesten klippe meg selv og være men det sikkert mye sånn etikette og sånn. Følte du deg liksom litt sånn, åh, hjelp når du var der inne? Ja, ja det var mye jeg ikke forstod. Ja, men jeg har sett på filmer at det begynner ytterst, og så går du innover. Og Karl Martin, nå har du vært inne her, dere har hatt samtaler og sett. Hva fikk de se av Skam? Hva de fikk se av Skam? De fikk se siste scenen av hele greia. Man begynner jo å grine bare å tenke på det. Ja, man gjør det. Begge dere fikk ikke deres litt tårer i øynene. Jeg slet litt med å... Jo, men det var veldig, veldig rørende. Det er det, å se på det. Mm. Ga de noe tilbakemelding, eller sa de hva de syntes som skam etter å ha sett det? Nei, det sa de vel ikke noe om, tror jeg. Nei, egentlig ikke. Snakket jo om, eller vi snakket jo om liksom hvordan vi har opplevd å være med i serien, og hva slags innflytelse vi synes at serien har hatt. Og så avsluttet hun med å si Kate da, at hun gjerne ville se serien når hun kom tilbake. Åh, så gøy! Ja. Vi snakket jo litt om det før i dag, om vi trodde at de hadde sett serien fra før, eller om det der var Mette Marit som hadde briefet deg på det. Fikk du inntrykk av at de hadde fått med seg hva skam var fra før? Jeg tror de hadde veldig god forståelse av hva greia var, og hva serien gikk ut på, hvordan den har truffet da. Men jeg tror ikke de har sett selve skam. Men Mette Marit har tydeligvis gjort det, ja. Det merket man. Hva sa Mette Marit om skam? Nei, jeg ble litt satt ut. Når det kom inn så hilste vi på det, og så var det sånn, og det, hei! Du ble litt starstruck. Og da var jeg sånn, da blir jeg sånn, ja, ok, da er det noen andre. Mm. Man blir litt sånn satt ut av det også, men det er jo så hyggelig. De er så jordnære. Det er litt rart kanskje å tenke på at kongen og dronningen av Mette Marit Håkon sitter på slottet eller på Skaugum og ser på dere og tenker sånn, yes! Men, ja, rett og slett. Ingen kommentar fra Karl Martin. Helt til slutt, folk ser jo på dere nå og tenker sånn, svære kjendiser, at det sikkert er helt naturlig for dere å møte kongelige, men blir man satt ut til det? Ja. Jeg tror man bare aldri blir vant til det, egentlig. Nei. Dere, jeg skal slippe dere løs, men... Bare, Karl Martin, hvordan var de? Jeg synes de var veldig... hvordan var de? De var veldig hyggelige. De var faktisk veldig hyggelige. Og jeg merket at de var veldig interessert til å høre hva vi hadde å si. Mm. Temaene dere snakket om var blant annet psykisk helse. Sånn. Var det veldig sånn alvorlige diskusjoner, eller var det, hvordan foregikk det? Nei, vi snakket litt om hvordan vi kan snakke om hjelpe ungdom da, til å snakke om psykisk lidelse, om å ta frem de problemene som beveger ungdom i dag. Og hvordan skal man ha vært med på å gjøre dette da? Tarja, når du stod opp i dag og visste at du skulle møte Kate William og Mette Marit Håkon, brukte du sånn lang tid på sånn, hva skal jeg ha på meg og kjemme håret og sånne ting? Nei, jeg gjør sjeldent det. Dusje, maske på ansiktet. Du gjorde det. Sov dere litt sånn urolig natt? Nei, altså jeg var på slottet i går da, så jeg fikk... Hvordan var det, Tarja? Jeg må spørre deg. Det var veldig hyggelig. Altså, man ble litt sånn redd for å gjøre ting feil og sånn, men det er ingen egentlig som er ute etter å ta det. Og Sigrid sang der, og det var helt rått. Hvordan, altså, Sigrid sang inne på slottet, ikke det? Kult. Ja, det var kjempekult. Hvor mange kniver og gaffler var det på hver side? Nei, det var bare tre retter, så det var to på hver side, og så var det for dessert. Så det var sånn, nei, hjemme på vestkanten, ja. Du begynte ytterst, og gikk innover. Ytterst, ja. Jeg gjorde det riktig. Takk for praten. Tusen takk.